Han lærte alle Jehovas vitner at hvis du ser at din bror gjør noe, at han synder, så er du forpliktet til å angi ham. Ok, hvis et menneske virkelig gjør en bibelsk synd, så er vi som har kjærlighet til vår bror og søster, vi er nødt til å snakke med vedkommende. Og vi er nødt, hvis han ikke vil høre på deg, da er vi nødt til å gå til de eldste. For vi husker med Akan, da de hadde erobret Jeriko, og da han hadde stjålet noe som Gud hadde sagt, dere skulle ikke ta med noen sølv eller gull. Og da kom det urenhet i menigheten, så det er helt bibelsk. Men hvis et menneske blant Jehovas vitner tviler på sannheten, eller en eller annen læresetning, så måtte han også melde fra til de eldste. Så resulterte den ånd resulterte i at du stadig gikk på høye hælene, at du stadig var på vakt. Og når du var sammen i et selskap med Jehovas vitner, så viste du aldri den bakerste delen av tungen, sier vi i Holland. Du viste aldri dine innerste tanker, for det kunne bety at du måtte komme på teppet. Kan du tenke deg hva det fører til? Jo, det fører til psykiske problemer. For det er en psykolog som sier, et menneske som vet, som stadig blir manipulert, kan ikke unngå før eller siden til å få mentale problemer. Og slik er det ikke bare med Jehovas vitner, men slik er det i alle destruktive sekter. Derfor, det er et KGB-system, og man føler seg ofte en hykler, fordi man mener noe annet enn det man sier. Man prøver å holde seg innenfor organisasjonen, og viser ingen hva en virkelig tenker, eller om sine tvil. Så vi kan ta noe neste skitt. Jeg vet at blant Jehovas vitner, vi tar neste ja, blant Jehovas vitner er psykiske lidelser, ifølge forskere, ifølge 4-5 forskjellige forskere fra Australia, Schweiz, Amerika, Sverige, så er psykiske lidelser 4 ganger hyppigere blant Jehovas vitner enn i den vanlige befolkningen. Kan du forestille deg den vanlige befolkningen med sine daglige problemer i samfunnet? Og det er ofte ille i samfunnet. Det er ikke noe kjære mor. Men så er det i en organisasjon som påstår å være Guds organisasjon, der har de 3-4 ganger er det psykiske problemet hyppigere. Også selvmord. Og jeg kjenner blant annet en annen menighet her i Norge, og jeg elsker disse mennesker i den menigheten, og jeg har møtt mange som har Guds ånd, og som men dette som jeg fortalte, at for 3 år siden så hørte denne søsteren med 14 barn, hun hørte at hun ikke fikk lov å tenke selv. Og siden denne menighet har tilstrammet sine regler, så er det omtrent 1000 mennesker som har gått ut, men det er også en del som har tatt sitt eget liv. Og det vil skje i alle sammenhenger, hvor pendelen slår over fra den ene ytterlighet til den andre ytterlighet. Og nå kan man spørre, mange sektledere var en gang oppriktige kristne. Og derfor vil jeg sterkt vektlegge det jeg sier nå. Da Jesus stod like foran å gi sitt liv for oss, så kommer en av hans impulsive disipler og sier, Herre, dette skal ikke vedefare deg. Og husker du hva Jesus svarte? Vik bak meg, Satan. Så vi mennesker, vi er akkurat som vi innånder luften og syrstoff, så er vi omgitt av Guds engler. Vi har Guds ånd som bor i oss, men vi har en motstander som stadig prøver
og plystre oss andre ting i øret. Så er det da disse sektledere som har oppstått, de som en gang var oppriktige kristne, de har begynt å høre på en feilaktig ånd. Og han motstanderen, han er en listig skapning, Satan, djevelen. Så derfor bør vi som kristne alltid forvisse oss om, kommer dette fra Gud eller fra motparten? For akkurat som vi lever i verden, vi arbeider blant verstlige mennesker, så lever vi som har Guds ånd i oss, også blant de andre ånder som prøver å påvirke oss. Men dette er noe som dere sikkert skjønner. Jeg behøver ikke gå i detalj. Men slik kan jeg har sett, og jeg har vært i menigheter. Jeg var en gang i en baptistmenighet for 4 år siden. Det var en av de første menighetene jeg besøkte. Og da fortalte de meg at de måtte gi pastoren sparket. Og hvorfor? Jo, han begynte å lytte til en annen ånd. Og han begynte å herske over menigheten. Og innenfor et halvt års tid, så var freden tatt bort fra menigheten. Uro. Og noen forlot menigheten. Ja, til slutt så oppdaget de eldste at han utviklet disse kriterier, disse kjennetegn for en sekt. Og da kom freden tilbake, da de fjernet ham. Derfor er det bra å ha vise menn rundt omkring seg som kan bistå en eldste, en pastor med råd og vink. Og at man stadig holder seg nær til Gud. For vi kan unngå å bli sekterisk. Jesus sa i Johannes 15, «Bli i meg, så blir jeg i dere.» Så for å unngå å tenke sekterisk, må vi holde oss nær til Jesus, og konstant hver dag be Jesus, «Hjelp meg å holde meg nær til deg, og hjelp meg å være utmyk, og høre på råd og vink og tips.» som kommer fra deg. Hvorfor er det så vanskelig å samtale med et Jehovas vittne? Når et Jehovas vittne har et organ i Brooklyn, viste jeg der i går, og dette organ påstår å være Guds kanal, og mellom individet og Gud, så står dette oppreiste kanal, som en mur. Så individet har ikke et personlig forhold til Gud eller Jesus, men med et kanal, med et styre. Og dette styret sier i Brooklyn at du må adlyde oss, for vi er Guds kanal, og vi er Guds forlengede arm. For hvis du ikke adlyder oss, så adlyder du heller ikke Gud Jehova. Og dette går igjen i alle sekter. Slik har mormonene sitt organ i Utah, staten Utah i Amerika. Han koreaner, Moon, han påstår at han er en slags messias, og at Jesus forfeilet, men han er kommet for å opprette det Jesus, hvor Jesus forfeilet. Tenk for en ugudelig og bastant og arrogant påstand. Men slik har alle sekter sitt organ, og legge veldig stor vekt på lydighet, og hindre deg å ha et personlig forhold med Jesus. Og derfor, når du snakker til et sektmedlem, og jeg husker jeg har vært mye på møter hos smittsvenner, i det første året vi gikk ut, og la meg der